Okej, okay, vi avslutar timmen med att förra timmen med att plotta och finna ut vad det var som var hensiktsmässigt att ha på axeln. Och det vi har fant ut att vi tar x här där x är antal vagntåg. Alltså antal vagntåg i kö. Vagntåg föran i kö. Och på y-axeln där har vi också väntetid i väntetid. Och det är i timmar. Vi skriver det här timmar. Vad slags benämning har x-axeln? Ja, det kan du se, det är styck, men det är ubenämning, alltså det är bara ett tal. Så det här är ett antal eller styck sånn som du säger, det är helt riktigt, men det är alltså ubenämnt. Alltså det har ingen benämning, det är bara ett antal. Men här däremot så är det väntetid och i detta tillfälle så kunde varit något annat, men här bestämde vi oss för hela timmen. Okej. Nu ska vi ta och regna ut samvariation för vi skönjer omedelbart att det är något att det är en sammanhang mellan väntetid och antal vagntåg föran i kö. Och så ska vi se på hvilken måte det gjenspeiles i denna kovariansdefinition. Och för att regna ut den här så må vi ha alla xi-an och alla yi-an. Och har vi dem? Ja, de har vi i tabellen, de är uppgitt. Vad är det vi manglar för att kunna regna ut den här? Ja, stämmer. Vi manglar genomsnittet y-bar och genomsnittet x-bar. Så det första vi måste göra för vi startar på det här, för här kan vi inte gå rätt på sak och bara drysa på och sätta in i formeln. För vi är nödda att finna det här först. Så det är startpunkten vår. Vi måste finna dessa. För har vi x-bar och y-bar så har vi dessa i tabellen och då kan vi sätta in. Så la oss göra det. Vi tar sida 41. Sida 41. För att regna ut kovariansen ja, må vi först ha genomsnittet. Och då tar x bar här som är 1 över Nils summe i till 1 till n av xi. Och så sätter jag in det här nu som är 1 över 10 parentes. 2 plus 12 plus prick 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 och helt upp till sista talet som är 2. Så regnar jag ut det här och brukar kalkys och får 9,2. En streck föran och en streck bak för att det är mellanregning. Så tränger det samma för y bar som är genomsnittet. Alltså det vad det här betyder. Om vi ska se tolka detta här på gott norska, vad betyder detta här att x bar är 9,2? Ja, det är genomsnittet av x och vad det betyder på gott norsk? Ja, hur många vagntåg står föran? Men det vi kan se lite mer, det är alltså i genomsnitt så står det 9,2 vagntåg föran i kö. I genomsnitt så står det 9,2 vagntåg föran dig i kö. Om du på en tillfällig dag kommer körande in med vagntåget och ska lasta av så vill det alltså det best guess, det bästa gette du kan ha. Så vill du tippe att det är 9,2 vagntåg föran dig i kö. Alltså genomsnittligt antal vagntåg som står föran dig i kö om du kommer körandes in till godsstationen en tillfällig dag. Och en över en här nu och lägg märke till det vi sa här att bägge sätta av observationer har samma antal observationer. För det är ju förnuftigt i förhåll till det exemplet här är det klart att vi har hvis vi ser på tabellen här så ser vi att vi har lika många x-observationer som vi har y-observationer. Så därför så blir formeln väldigt lik. Så
fra I1 til N av man I her da, da blir det 1 over 10, og så det Y-en I stedet for, som 3 pluss 11 pluss, og siste 2 også her. Og så setter vi inn det og bruker kalkis, og det det jeg forventet av dere I forhold til kalkulatorbruk. Og da får vi 9,4. En strek foran, en strek bak, fordi at det mellomregning. Hva betyr dette her på godt norsk? Ja. Den gjennomsnittet, ventetida, på 9,4 timer. Kan også si det på en annen måte, det at det beste gjettet du har, best guess, at du må vente 9,4 timer før du blir ekspedert. Ok, og da vi I stand til å regne ut kovariansen, altså empirisk kovarians. Denne da, SXY. Og legg merke til en ting på definisjonen her. De gir kovariansen mellom X og Y. Så vi har en subskript her nå, med X og Y. Det liksom hensiktsmessig fordi at vi skal se på sammenhengen mellom X og Y. Og I det tilfellet her, så sammenhengen mellom antall vogntog og ventetid. Men generelt kan det være hva som helst. Så når vi har det, så setter vi inn her, men vi druser ikke på med tall med en gang. Vi spanderer på oss å skrive opp formelen. N minus 1, av grunnen som vi har diskutert, når det N datapunkt, så det bare N minus 1 avvik, eller N minus 1 differanser mellom observasjonene. XI minus X bar gange YI minus Y bar lik. Og nå kommer tallet. 1 over 10 minus 1 gange, og så en stor parentes. Starter vi med 1 da. X1, hva det? 2. Minus X bar, og det 9,2. Bra. Og det skal kvadreres. Beklager. Nå tenkte jeg bare ansi. Beklager. Gange, parentes. Y1 som 3 minus Y bar som 9,4. Bra. Pluss. Så da vi neste. X2 som minus 9,2 gange neste. 11, ja. Minus 9,4. Pluss, pam, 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 pluss, og så helt ut. Det litt arbeid, men det vi får når vi setter inn her, og her kommer kalkis. Kalkis, det 90,8. To strek foran, og to strek bak. Og da spørsmålet, hva det her sier oss da? Hva det betyr 90,8? Hva det betyr det på godt norsk? Hva det betyr det, slik dere ser det? Synes dere at det vanskelig med tolking? Når dere kan si hva ting betyr på godt norsk? Det synes jeg at det litt vanskelig, og det utfordrende, men desto viktigere det faktisk, for at vi skal forstå verden, og forstå økonomi, forstå logistikk, og forstå data. Men empirisk varians, sånn som den står der, den har flere alvorlige problem. Eller, og to av dem det at det vanskelig å si noe fornuftig om dette her stort eller lite tall. Stort eller lite tall i forhold til hva vi må ha noe å sammenligne med.
Og her burde vi kanskje faktisk skrive på da, det kan vi kanskje spandere på oss å gjøre. For vi ser at det her dimensjonsløst. X-en, for det bare antall, så det har ikke benevning. Men Y, hva slags benevning har det? Det er timer. Så vi burde faktisk skrive inn her i timer. Og så kan vi skrive på timer her, det kan dere bare føye på i kompendiet. For det tror jeg det god plass til, på side 41. Vi kan føye det inn her, og skrive på timer. Det tror vi god plass til her. Man har 90 timer, hva det for noe? Hva sier det oss? Nei, det litt vanskelig det her, men du har helt rett. Altså, det veldig vanskelig, og jeg greier det ikke, og ser at du har problemer med å tolke dette her. Og derfor så introduserer vi nå en normalisert versjon av kovarians. En normalisert versjon av kovarians som har verdi mindre enn 1, og som er ubenevnt, altså ikke har noen benevning. For i det tilfellet, så kan vi si noe fornuftig om tallmaterialet vårt. Om hvor nære det er 1, eller hvor langt fra det er 1. Slik at når vi nå skal introdusere korrelasjonskoeffisienten store R, som er en normalisert versjon av kovariansen, så da greier vi å tolke dette her, og da greier vi å svare på spørsmålet. Hva betyr dette her på godt norsk? Så derfor så vil jeg nå introdusere den. Definisjon. Og vi kaller det korrelasjonskoeffisient. KORKOEF. Og jeg nå på side 42 i kompendiet. Og så lar vi som før x1, x2 og opp til x-nils være observasjoner. Og det samme, vi har altså et annet sett observasjoner, y1, y2 og helt opp til y-nils. Og igjen som før, så er altså det like mange x-observasjoner som y-observasjoner. Da er korrelasjonskoeffisienten definert ved følgende. KORKOEF KOF er da definert ved, og den kalles store R. Det er ikke R for Rekdal. Men vi skal ha en liten indeks her, at det er korrelasjonskoeffisienten mellom X og Y, sånn som før. Og det er da lik SXY delt på SX gange SY. Hvor 1 RXY er lik kovarians, altså empirisk da, 2 SX er lik S standardavvik for X, og det samme for Y. Vi kan gjerne ta og skrive det her ned, da, for vi har så god plass i kompendiet. At hvis vi går på side 42, så ser du her, vi kan gjerne skrive ned eksplisitt at SXY er kovariansen. Og vi kan gjerne skrive den definisjonen som vi har her borte, om dere vil. Kan gjerne skrive inn den der. Og så kan dere bare skrive det at SX er lik standardavviket, og det har vi også definert tidligere.
Denne korrelasjonskoeffisienten har noen ekstremt viktige og veldig gode egenskaper som gjør at den veldig hensiktsmessig å bruke når vi skal finne ut om samvariasjonen mellom to sett av observasjoner. Og et eksempel på det faktisk den vogntogoppgaven som vi hadde, altså den logistikkoppgaven om kø og ventetid. Og grunnen til at vi tar en sånn oppgave at den jo intuitiv og stemmer med intuisjon for å se at den her faktisk korrelasjonskoeffisienten sier oss noe fornuftig i den sammenheng som stemmer med intuisjon. Og når vi senere da skal ha mer ikke-intuitive oppgaver, så kan vi likevel greie å forstå de oppgavene ved å regne ut da for eksempel korrelasjonskoeffisienten. Så la oss se på den her. Noen kommentarer på side 42. Noen kommentarer. Kommentar 1. Siden vi deler på SX og SY, så den her normalisert. Det betyr at den alltid mellom minus 1 og 1. Altså RXY normalisert. Og i dette tilfellet så betyr det at den ligger mellom minus 1 og 1. Altid. Altid. La oss skrive det her. Altid, det kan dere gjerne skrive ned. Ordet normalisert har lyst til at dere skal ha et forhold til. Ordet normalisert betyr det at den skalert eller sammenlignet med noe. Og når den skalert eller sammenlignet med noe, så betyr det at størrelsen det dreier seg om, den har verdier med det vi skalere og sammenligne med som referanse. Og i dette tilfellet så har vi standardavvika SX og SY som referanse. Og når vi gjør det, så vil den her alltid ligge i et bestemt intervall, og i dette tilfellet fra minus 1 til 1. Og den her, kommentar 2, RXY enhetsuavhengig, eller benevningsuavhengig kan vi skrive. Jeg skrev enhetsuavhengig i kompendieserie, men vi kan gjerne også bruke benevning. Og grunnen til at de gjør det, at veldig mange bruker enhet, og veldig mange andre igjen bruker benevning, slik at vi må bli vant til begge deler. Og vi kan skrive det overfor, benevningsuavhengig. Benevningsuavhengig. La oss ta bare en liten digresjon på akkurat det her med benevningsuavhengig. Og la oss se på dimensjonen på RXY. Husker vi hva RXY hadde? Vi hentet oss inn litt på slutten der. Hva slags dimensjon hadde SXY? Av tima. Var dere enige at den hadde tima? Det var det vi skrev. Så det var tima der. Standardavviket til x, hva slags dimensjon har det? Hva slags dimensjon har x? Ja, det benevningsløst. For det bare antall, så det har ingen dimensjon, så da kan vi gjerne skrive et ettall om vi vil, for det betyr ingenting. Men y'en da, hva slags benevning har y? Standardavviket til y? Det er tima. Og den 95% av auditoriet her som hadde med i matte i fjor, dere vet hva jeg skal gjøre nå.
benämningsuavhängig. Så vagntågoppgåva vår är logistikoppgåva vår. Det är bara ett exempel som illustrerar det generella faktum att korrelationskoefficienten är dimensionslös. Den har ingen dimension, alltså den är oavhängig av benämning. Så oavsett om vi hade uppgitt här i timmar eller om vi kunde uppgitt i sekund, så har blivit sekunder och sekunder, de har strökes oavsett. Nej, men stycke är inte benämning, det är samma som en, kan du se. Si. Så det här är, om du vill, antal är alltså benämningsmässigt. Och jag skriver sån hakeparentes, så är det, om du vill, kan du skriva sån styck som är lik en som är ingen benämning. Kan skriva det på en måte när sån är liksom halvskakig, men vi får godkänna det. Så det här betyder ett antal, det är bara ubenämnt, har ingen enhet, det är bara ett tal. Mens timer, det kan vara sekund eller dagar eller år eller vad som helst. Okej, okay, kommentar 3. Visst RXY har en av sina extreme värdier. För det här är den extremalvärdien då, när den är minus 1. Så är det en stark negativ korrelation. Stark negativ korrelation. Och vi ska då snart visa att det här faktiskt är också en linjär sammanhang. Det ska vi komma tillbaka till. Jag vill bara nämna det nu för att få det med i översikta. Och så ska vi se lite närmare på det imorgon eller nästa vecka. Så för översikten sin del så ser jag att i det tillfället när den faktiskt är minus 1, då är en linjär sammanhang mellan x och y. Ska vi se. Linjär sammanhang mellan x och y. Räck upp han alla så huska vad linjär sammanhang var för något. Är det halvparten? Okej. Okay. Då är det någon som har glömt det då. Vad ska vi skriva här? Linjär sammanhang. Vad betyder det på gott norsk? Väldigt sån enkelt sagt. Bra, rätt linje. Rätt linje. Och hvis vi ser då på exemplet vårt med logistikexemplet vårt. Så då ser vi att det i alla fall närmar sig rätt linje, inte helt rätt linje, men det är inte så fryktligt långt undan heller. Ska vi regna lite på det och finna hur närme det är rätt linje. Då ska vi flytta och synse, så ska vi se något explicit kvantitativt av det där om detta där. Okej. Okay. Kommentar 4. RXY är lik plus 1. Då är det en stark positiv korrelation. Och det är också akkurat samma kommentaren här. Så här har vi positiv och här har vi negativ korrelation. Och då anar vi kanske tegningen. För den femte och sista kommentaren är RXY är lik 0. Vad betyder det? Riktigt, ingen korrelation. Ingen korrelation eller ukorrelerat om du vill. Nu ska jag visa dere ett avslutande bild och det var kanske något av det sista vi gör idag. Det här, men detta här vill hjälpa dere mycket på övningen, så se på detta här.
La oss se på nederste høyre først, på side 43, 43, ja. La oss se på denne figuren her, på side 43, og la oss starte på den nederste her, nederste høyre. Dette der, nå om du regner på et tilfelle der, så ser du at RXY, det akkurat pluss 1. Hva slags kommentar har dere? RXY akkurat 1, det en linjær positiv sammenheng, eller positiv korrelasjon, og det en linjær sammenheng mellom dem. Det helt rett. Så går vi på den her. Hva vil dere si om denne figuren øverste høyre? Øverste høyre. Altså det bare kaos, og det ikke noe spesielt mønster, i hvert fall ser det ikke slik ut. Så hvis du regner på det her, så får du faktisk at den her null. Og den null, så det helt ukorrelert, og litt tullete sak, så kan vi si det at da det fullstendig kaos. Altså det ikke noe sammenheng, det ikke noe relasjon mellom dem. Om den ene endrer seg, så påvirker ikke det den andre. Og her ser vi her minus 0,90. Har dere en kommentar på denne figuren øverste venstre? Den ganske nærme å være i rett linje. Og så negativt, så minus 90, så det går nedover. Altså, når den ene øker, så blir den andre mindre. Og det vi kan si det her nå, det at når for små x'er, altså når x'en liten, da her nede, hva kan du si om y? Den stor. Som andre ord, når det negativ korrelasjon, da det store y gir små x. Altså store små. Mens om vi har en positiv korrelasjon, så hvis du har stor x, hva kan vi da si om y'en? Stor y. Så det positiv korrelasjon, sånn som dette her, da det stor, stor, og her det stor, liten. Så hvis vi skriver det som en liten kommentar da, bak her, at her det, la oss si at det en tredje kommentar da her nå, ABC, stor x, liten y. Det det plass til det på, i kompanien å skrive. Ja. Og det står der, ja. Ja, ok, greit. Og hvis vi ser det jo da på den her, så det, jeg tror ikke jeg får plass da, så vi må skrive det her. For denne her da, så det stor x, det gir altså stor y. Så skal bare helt avslutningsvis, om vi nå regner ut vogntogoppgaver, og så regner vi ut standardavviket, og så regner vi ut korrelasjonskoeffisienten, da får vi 0,96. Og da kunne jeg ha spurt dere et muntlig spørsmål til eksamen. Hvis dette her har vært muntlig eksamen, så har jeg spurt, kommenter det svaret, hva betyr dette her på godt norsk? Jeg tror det var rett, men jeg hørte ikke. Ja, helt rett. Det tilnærmet linjær, og det tilnærmet, og det positiv korrelasjon mellom x og y, og det tilnærmet linjært. På tirsdag, ikke da vi har første øvingstime, da det vanlig øvingstime, så møter opp da, så starter vi på øving 1, som nå ligger ute på himoldex.no. Nei, det ikke i morgen. Morgen det fri. Men på tirsdag så starter vi øvingstimen.